Hei mine beste venner, skal jeg bli sammen med eksen min? Ja, det skal jeg. Eller jeg vil da, det er jo ikke sikkert at eksen min... Ble det bedre lys nå? Hallo. Out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. Sometimes when I close my eyes, I pretend I'm right, but it never enough, ooh yeah. Ja, ja, får håpe eksen vil bli sammen med meg igjen da. Hei, lenge siden sist. I'm studying for my final exams. Og hva slags eksamener da? Hahaha, so we're both in the same case. Hvor bor du? P-B-E-R-K-K, and du? Jeg bor fortsatt her i Arendal, sånn som gamle dager. Hvor gammel du da? Jeg er fortsatt 20 da, hva med deg? 19. Så det har blitt litt eldre siden sitt? Nei, det har tullet. Ja, så fint da. Nei, men du right naboen minimum. Nei, jeg faktisk ikke naboen din da. Nei, de. Blunkefjes, hva faen? Men du, jeg lurte på en liten ting. Det var jeg. Jo, jeg vet jo at jeg lurer på noe, men du vet jo ikke det. Nei, men jeg hit og gammel jeg. Du sa det jo faktisk i stad da. Hvor mange har du snakket med i dag? Ok, jeg regner med at du er 12 eller noe sånt, siden du spør om det. Om du vil være min venn. En venn er en mann stoler på, deler dype hemmeligheder med, jeg elsker av hele sitt hjerte. Spør du meg om å være vennen din etter at vi gjorde et slutt? Ja. Ok. Jeg vil være kjæreste, vær så snill. Ja, det er det jeg lurte på! Fitt for så. Jeg hadde glemt at du var dansk. Ja, hvem er drengen du godt kan lide? Lide? Jeg vil ikke ha det vondt nå, nei. I don't know, I've never been there. Hva skjer, baby girl? Jeg ser PTV, HVH og du. Nå som er kjæreste, så kan jeg bruke de brillene her igjen. Du, jeg sitter her og snakker med kjæresten din da, imens jeg venter på mat. Det var ikke det jeg sa. Det var det jeg sa. Hva heter du? Jeg vet ikke helt om du vet det, men vi er faktisk kjærester da. En venn av meg, hvis du den ser meg. Vis noen deg kuken. Spiller du noen spill? Ikke prøv å bytte tema, har noen vist deg tissetassen sin. Hvorfor må jeg ikke være bedre vidende, når jeg nå er det? Kom igjen, har noen vist deg snoppen sin? Hvis du ikke forstår det danske, som jeg skriver til deg, så er det ditt problem. Åh, fy fader, trøtte blei. Og røde ser ut her på kamera. Unnskyld, jeg har sikkert misforstått. Det er greit. Tusen takk, men nå skal jeg snart ha hamburger. Hvis du er engelsk, hvorfor snakker du norsk det? For det første kan du holde kjeft. Jeg er norsk. Nei, hva er du? Nei, jeg er norsk, ikke dansk. Eller engelsk. Ja, så hva har du gjort i dag da? Jeg har vært på jobb, hva med du da? Ved ikke hvor mange jeg har. Hvor mange hva for noe? Null. Ha! Er du jente eller gutt? Du spør om det hver gang. Er du syk i hodet ditt? Hva er du alt? Ja, svar. Nei. Nå blir det snart steikepanne. Gjør det vel. Ja, så du bør skjerpe deg, altså. Men sorry for Jack, I'm right glad I dag. Du spurte om vi skulle bli sammen. Da må du jo være det. Du en gentle gitt og gammel, du. Det er faktisk den ekte kjæresten min som ringer nå. Nei, jeg lover, jeg har ikke blitt sammen med eksen min igjen. Vi to er fortsatt kjærester. Nei, jeg snakker ikke til den robotjenta. Nei, jeg gjør ikke det. Nei, jeg slår meg ikke i hodet nå. Ha det. Jeg må spise hamburger nå. Jeg kommer snart. Hør da. Nå, mine venner. Vaniljesaus. Lik hvis du elsker vaniljesaus og sjokoladepudding. Se på deg det her, dere sitter på et fly, og dere har fått servert mat på flyet. Du prøver å sove, og bak deg det så lener seg inn til setet ditt foran, og så lager de lydene her i øret ditt. Lik hvis du ble skremt og likte de lydene på samme tid. Ok, det er merkelig om eksen min ikke vil bli sammen med meg igjen. Du, nå har jeg sjokoladepudding. 15 år til passer ikke sin lille. Hvis du som 19-åring spør om bildet til en 15-åring... Jo, jeg forstår dansk det, men jeg kan dessverre ikke å snakke dansk selv. Det hørtes rimelig ut som at du snakket dansk der da. Nei, jeg snakker norsk.
Takk, det er første gang du har svart direkte på spørsmålet mitt. Og der ødela du det igjen. Vet du hva? Jeg skjønner hvorfor det ble slutt mellom oss sist. Jeg ble født sånn. Er du jente? Har du enda ikke lært deg å leve med problemet at du ikke kan spørre om noen er gutt og jente hele tiden, selv om du har fått svaret 90 milliarder ganger? Da har jeg det heller ikke sagt noe om. Du har et problem. Og hva er det? Du er rett og slett skutt i hugget. Wow, that comeback burn, Hilden Power. Who do you think you are? Jonas Johansen. Running around collecting your jar of hearts. Tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me, don't come back at all. Wow, that was an intimate moment. Yes, can we sing another song? Sure, what song do you want to sing? I don't wanna miss a thing by Aerosmith. I could stay awake just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. And even do you listen to Aerosmith? Ok, dere så det jeg nettopp sa, eller hørte det sang. Det ble Imperial Dramoon. Yes, a little bit, just that one song. Who is your favorite character? Barney. The purple guy. Who the fuck is that purple guy? No, that's the dinosaur. Can we sing another song? What would you like to sing? You can choose. Let's talk about female anatomy. Okay, no, fuck no. Okay, sing a song. What song? Let It Go by James Bay. Your real name. Okay, sing something by Justin Bieber. Do you know any Taylor Swift songs? Yes, Love Story. We were both young when I first saw you. I closed my eyes, then you punched my dad and said hello. I'm standing there on the balcony in summer air. Vet du hva? Jeg ble faktisk veldig lei nå. You'll be the prince. Shut the fuck up, bye. I'll try again later. You're not my girlfriend. You're on the phone with your girlfriend, she. No, I am not. Som dere så ble jeg ikke sammen med eksen min, hadde jeg vel. Men jeg prøvde i hvert fall. Jeg har nytt sjokoladepudding, og det skal jeg fortsette å gjøre. Jeg håper dere nyter livet videre. Se de videoene på kanalen min dere ikke har sett. Jeg lover dere smerte. Tida nærmer seg for militæret, jeg må bare si hvilke dager det kommer video på. Det kommer video på tirsdager og torsdager. Se luggen har lagt seg ned nå. Ta og følg meg på Instagram, subscribe, like. Det hadde betytt så jævlig mye for meg, dere. Dere støtter meg uansett. Dere er det. Det er helt crazy. Dere er... Nei, kødde. Vi er kule sammen, men bare når vi er sammen. Så fortsett å være sammen med meg. Ha det!